Hei! PMX9 er et eksklusivt mikroanlegg med komponenter og kvalitet av beste sort. Leverer lyd i toppklasse og ble kåret til årets produkt under ASA Awards 2013. Spilleren har aluminiumsfront i finbørstet hairline finish, og høyttalerne skinner av høyblank pianolokk som gir et eksklusivt inntrykk. Treveis høyttalere med separat filter og bassreflekssystem gir god bunn og klang i alle registre. Liker du å streame musikk, vil du like PMX9. Du kan enkelt spille av musikk via DLNA, Bluetooth eller Airplay. Spille av musikk via minnepenn og CD, eller lytt til DAB-radio. PMX9 har også docking, så du kan lade din iPhone eller iPod samtidig som du hører på musikk.